Den går ut på følgende. Det en butikk som har en påslagsfaktor på 2,7. Og der de nye høstjakkene som har kommet inn har en innpris til butikk på 540 kroner. Vis, og da oppgave A, vis at utsalgsprisen på jakkene er gitt ved den formelen der. Og da vil jeg starte med å skrive opp det som er oppgitt i oppgaven. Så lite som mulig, men det essensielle. Og det viktigste her er at vi har en påslagsfaktor F på, som er 2,7. Det er ganske vanlig inne i butikker etter det jeg har forstått. Og de har også en innpris inn til butikkpris. Det er noe som heter det med mange bindestrek mellom. Som er P0, som er lik 540 kroner. Det er informasjonen vi trenger, og vi har fått informasjonen vi har oppgitt, og så begynner oppgaven. Og da skal vi vise den formelen der i oppgave A. Altså, vi skal vise at utprisen er gitt ved denne formelen. Da bruker jeg som regel å gi hint. Hvis du ser her, så er det fotnote, og det må dere være flinke til å bruke, for jeg kommer til å gi det mye på eksamen. Fotnota. Fotnota er hint, som gjør at vi leder dere inn på rett vei. Og hvis vi går på den fotnoten der, så kommer vi helt nederst, så står det hint. Utpris er innkjøpspris pluss påslag. Altså ut fra butikk da, altså det I og du må betale når vi I butikken, jo utprisen, som innkjøpspris pluss påslag. Og hva innkjøpspris da? Det jo det samme som 540, ja. Men jeg hadde egentlig kun tenkt meg at jeg hadde sagt P0. For det at vi skal jo ikke her I den oppgaven her, så skal vi jo ikke komme frem til noe tall. Vi skal komme frem til en formel. Slik at I stedet for å ta 540, som prisen inn til butikk, så det P0. Og så spørsmålet, hva påslaget? Ja, påslaget, det jo 2,7. Man så det store spørsmålet, 2,7 som bare en faktor, ubenevnt faktor. 2,7 I forhold til hva? Hva det som ganges med 2,7? Jo, det innkjøpsprisen til butikk. Altså, de tar det koster inn til butikk og ganger med 2,7. Det det som påslagsfaktoren. Så de tar altså 540 kroner som inn til butikk, ganger 2,7. Det det som påslaget. Men her skal vi ikke snakke om tall. Derfor så skriver jeg heller P0 gange F på. Og nå har jeg lyst til at dere skal rekke opp hånda og fortelle meg hva jeg skal gjøre. Nå har vi kommet så langt. Altså innkjøpspris P0, påslag bare P0 gange 2,7. 540 gange 2,7, om du vil. Men med bokstaver. Hva det, stirr den ligningen der I seng, hva det åpenbare vi har lyst til å gjøre nå? For vi skal jo komme dit til slutt. Ja. Yes. Faktorisering, for her det en felles faktor. Så vi bruker egentlig en regel her som sier det at A gange C pluss B gange C. Da ser vi at vi har en C der, og vi har en C der, og den setter vi utenfor. Og da blir det A pluss B inni sånn. Felles faktor. Ok, så vi setter den utenfor, og vi setter denne utenfor, og da blir det P0 som 1 pluss F påslagsfaktor. To strekk foran, to strekk bak. Q det, hvilket skulle bevises, quod erat demonstrantum. Vi satt oppgave. Så vil du at hvis du skriver Q det på eksamen,
Ja, det kan du velge. Det kanskje list for å være kul, jeg vet ikke. Om du skal skrive det på eksamen eller ikke, det spørsmålet. Ja, kan velge. Altså, da vet vi I hvert fall at dette her en visatoppgave. For det en visatoppgave. Og da har vi svaret. Og vi ser, legg merke til en ting. Vi har gjort 1, 2, 3 mellomregninger. Og det steget her, det sto I hintet. Slik at sånne vise oppgaver, jeg lyst til at dere skal få et godt forhold til dem, skal jeg til å si, for da har vi jo svaret, og så får vi mye hint, så det et par mellomregninger, så vi der. Legg merke til en ting. Siden dette her et bokstavsvar, så ikke sette inn 45. Det ikke meningen her. Ikke sette inn 2,7. Det ikke meningen her. Sett inn bokstavene. For skal du komme fram til et bokstav, forget-tall. Det ikke noe jeg vil ha da. Greit, så det neste oppgave. Sett inn tall og finn utgangspris. Nå skal vi sette inn tall. Og da, det rett frem. For da setter vi inn bare P ut, lik, og så skriver vi opp formelen først. Vi setter ikke tall med en gang. Vi har alltid en bokstavformel først. 1 pluss F på. Og så setter vi inn tall. 540. 1 pluss 2,7. Og så det nok. Og så setter vi inn det I kalkis. Og da får vi 1998 kroner. Med andre ord, inn til butikkpris, eller innkjøpspris, det 540 kroner, og så har man et påslag, så når I og du går I butikken, så koster den 1998. Det høstjakka, prisen på høstjakka, ut på butikk. Men butikken betaler bare så mye, for de skal jo leve I butikken der. Så bare en liten digresjon. På kosten. Så legg merke til kosten vi fører her nå. Prinsippet på den her føres på følgende måte. Og det her litt viktig å få med seg. Jeg sier at venstre side der lik høyre side, lik høyre side, lik høyre side, lik høyre side. Ser dere at dette måten å føre på? Venstre side lik høyre side, høyre side, høyre, høyre, høyre. Og så at venstre side lik høyre side, to strek foran og to strek bak. Og dette prinsippet I føringsmetoden, som ni gjør her, det venstre side lik høyre, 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 to strek. Og dette høyre side to strek, og det venstre side to strek. Så det noen som liker også å føre venstre side, venstre side, venstre side, men det ikke hva vits. Altså det ikke feil. Men det liksom ikke noe vits, for da blir det så mye skriving. Så den kan vi bare ta bort. Og du ser akkurat samme her. Venstre side, høyre, høyre, høyre. Nei, da spørsmålet om vi får feil om likhetstegnet ikke akkurat under hverandre. Nei, det får du ikke. Du får ikke feil for det. Men det veldig lurt å føre ryddig, for det at hvis det rotet på arket, så kjempestor sannsynlighet for å gjøre feil. Altså hvis det går an å føre slik det her, lik høyre side, lik høyre side, lik høyre side. Altså det går sånn, sånn og sånn. Men klart at det ikke, da lett å gjøre feil. Så det ikke feil, men... Nei da, det sant, jeg overdriver litt nå for å bare... komme til poenget. Men jeg prøver å legge sånn under, for da det veldig... Da ser jeg stegene, for da ser jeg at innkjøpet den, og påslaget den. Og hvis den føres der rett under kravene, for den plussen der, det den plussen der. Så innkjøpet denne, og påslaget denne. Og da det veldig lurt da, for da ser vi hva som hva I hvert ledd. Se. Senere på høsten, ja, det salg. Butikken reklamerer med 80% avslag, altså at avslagsfaktoren 0,8. For 80% jo 0,80. Vis at fortjenesten på jakke da gitt ved
det uttrykket her. Så da spør jeg igjen spørsmålet, hvordan skal vi starte den lignende her? Det første jeg vil se etter er om det er noe hint her. Så her, der var det en 20, her er det en fotnote. Da ser vi hva fotnoten sier, nederst på siden. Fortjeneste er inntekt minus kostnad, den kjøper vi. Og igjen, det bokstavet jeg skal komme frem til, i svaret, glemtall. For her ser du det, bokstavet jeg skal komme frem til, glemtall. Her var vi bedt om tall, og da setter vi inn tall. Da er det greit. Men igjen, selv om det er tall, så start med en formel. Altså, ikke gå direkte dit. Ikke gå direkte på 45 pluss 1 pluss 2,7. Det var ikke feil da heller, men nå vet jeg hvordan du har tenkt. Jo, du har brukt den formelen og satt inn den tallet. Det er vanskeligere å erkjenne om du går rett på sak her. Og nå bruker vi bare hintet, som er inntekt. Og tjeneste er jo inntekt. Minus kostnad. Og den håper jeg at alle kjøper. Inntekt. Fortjeneste inntekt minus kostnad. Og da er spørsmålet, hva er inntekten da? Hva er inntekten her nå? Jo, det er jo inntekten per jakke. Så det er inntekt per jakke. Jo, inntakta, det er jo utpris. Det han får ut, altså 1998 da, men vi skal ikke sette inn tall. Men så var det 80%. Men så var det 80% avslag. Så det betyr jo at dette her er jo da det samme som minus P ut gange F avslag. Så det er altså 1998 minus avslaget. Enig? Slik at det her er inntekten. Det er altså 1998, altså utpris, minus det avslaget du har. Det er inntekten, og kostnaden da, det er da bare inntil butikkpris. Og inntil butikkpris er 45 kroner, altså P0. Det er kostnaden for butikken for jakka. Den må betale 45 kroner for jakka, men utprisen er 1998 minus avslaget. Så hvis avslaget er 0, altså man har ikke avslaget helt tatt, da forsvinner jo bare den. Da blir det bare utpris minus innpris. Så vi ser at det stemmer i den grensa. Hva gjør vi nå? I neste steg. Stirre på den ligningen der og se om det er noe vi kan gjøre. Ja, det var helt rett. Det var veldig forsiktig sagt, men det var så bra sagt at vi tror vi skal skrive det opp. Felles faktor, altså faktorisering. Og hva er det som er felles faktor her da? Hva som er felles faktor på så her? P ut og P ut der, så hvis vi setter den uten utenfor, og den uten utenfor, så får vi P ut, 1 minus F avslag, minus den P0-en der som vi må ha med oss. Så da har vi faktorisert med felles faktor. Men vi er jo ikke helt i mål enda, ser jeg. Får vi si at P ut, det inngår ikke her, men hva er P ut? Det er jo gitt ved dette. Så vi gjorde oppgave A. Så den P uten her, den er jo ut er P0 ganger 1 pluss på faktoren.
Så hvis vi bytter ut den karen der med det ut-uttrykket der, så kan vi gjøre det. Hva får vi? Hva var P ut? Jo, det var P0 gange 1 pluss FH. Da har vi tatt det uttrykket der, og så skal vi gange det med denne. 1 minus F av. Og så må vi ikke glemme den karen der. Ok, hva gjør vi nå? Stirrer litt på det uttrykket der. Vi begynner å nærme oss nå. Vi begynner å nærme oss, men hva er det vi skal gjøre hvis vi stirrer på dette? Faktorisere, ja. Hva er det vi kan faktorisere da? Hva som er, kan settes utenfor eventuelt? P0, ja. Det er riktig fordi at vi har en P0 der. Den der P0-karen der. Den kan vi sette utenfor. Og det her er jo en stor faktor som består av tre ledd, og denne kan vi sette utenfor. Så her har vi en felles faktor for å ta det ene leddet, ta det andre leddet. Da kan vi sette P0 utenfor, med en sånn kjempeparentes da, om vi vil. Bare for å skille det. Og da er det disse to som vi må ha med. Som dette, minus 1. For da har vi satt P0 utenfor, her står det P0 gange 1 om du vil. Og da eneren overlever, vi setter bare P0 utenfor. Ok, og da var det greia som står inne her, det var der. 1 pluss F2. Og så er denne, 1 minus F A. 1 minus F fram til slutt. Så der. Nei. Det stemmer ikke da. Har du gjort en feil? Stemmer ikke helt. Hva er det jeg har gjort feil? For dette her. To strek under høyre side, to strek under venstre. Det stemmer ikke helt da. Hva så feil? Ja? Helt riktig. Det er ingenting som er feil. For at A gange B, det er samme som B gange A. Det er samme som 7 gange 3, det er samme som 3 gange 7. Så om vi satt denne faktoren først, eller denne først, det er ett fett. Ingenting som er feil. Så vi kan sette to strek der, og jeg vil vise det jeg skal vise. Jeg trenger ikke noe til å ta ett steg til, bare for å få det på akkurat den rekkefølgen. Jeg må ha det på den formen. Det må jeg. Men rekkefølgen er den samme. Slik at jeg trenger ikke ta et ekstra steg nå, altså, for å virkelig komme eksakt lik den der. For dette der og dette der er samme tingen. Greit. Så er det neste oppgave. Sett inn tall som oppgitt i oppgaven og finn fortjenesten, ja. Nå skal vi sette inn tall. For så, du tar bare og visker ut litt her, ja, for jeg trenger litt plass. Nå skal vi sette inn tall, for nå har vi gjort bare bokstavformler. Vi satt oppgaven, og så skal vi sette inn tall. Og da må alle ha oppe kalkisen, for da må vi bruke litt kalkis. Og det her er det jeg håper og tror at dere skal greie, både på øvinger og på eksamen, å bruke kalkisen på den måten vi nå skal bruke. Og da ser vi. Sett inn tall på oppgave D. Da går det ikke rett på tall. Jeg skriver først opp formelen. Som vi nå nettopp har kommet frem til, pi, altså fortjeneste som det heter, p
T0 ganger, sånn kjempeparentes, 1 minus f av, ganger 1 pluss f på, minus 1. Og så under her. Og nå kan jeg få lov å sette inn tallene mine. P0 er inn til butikk, det er 540 ganger 1 minus, hva var avslaget? Hvis du husker det i hodet, hva avslaget var? F av? 0,8, ja. 80% er ganske bra salg det. Gange 1 pluss påslaget, og påslaget var 2,7. Minus 1 parentes her, og da skriver vi når vi nå satt inn tall, så er det nok på siden. Det er ikke dollar, det er ikke pund, det er ikke yen. Det er nok. Og så kommer kalkisen. Og her er det mange som gjør feil med parenteser, for her er det tre par med parenteser, og det er mange som gjør feil. Det har jeg ikke tenkt å gjøre på tavla, og heller ikke med Google der nå, så det får ikke gjøre selv, men der tar en kjempeviktig øvelse, for det at du har ett parentesett der, ett parentespar her, og det store siste parentesparet her nå. Og hvis du glemmer det store siste, så blir det et kjempefeil svar. For det hele det dyret her, så skal ganges med 540. Slik at du må ha disse parentesene her, her er ikke noe valg. Og da når vi setter inn dette, så blir det her minus 140 kroner. Og da satt de to strek bak og to strek foran. Hei søren. Fortjenesten er minus 140 kroner. Har jeg gjort noe feil? Har jeg satt inn feil likevel? Det er riktig. De taper 140 kroner per jakke solgt fordi at avslaget er så stort. Du kan jo tenke deg altså avslag på 80%. Det er jo kjempemykje. Det betyr at denne er 0,2. Det betyr at du skal bare betale 20%. Det er så stort avslag at de taper. Det er så stort avslag med 80 at de taper 140 kroner per jakke de selger i tap. Det er det dette betyr. Så det minustegnet har definitivt en økonomisk tolkning. Greit. Det var det vil si butikken taper 140 kroner per solgte jakke. Vis at butikken går i null, det vil si pi lik null, dersom det følgende sammenhengen mellom av og på. Ok. Hva er denne oppgaven går ut på? Er det noen som kan forklare spørsmålet med egne ord? Hva er det oppgaven går ut på? Ja. Ja, det er nesten rett, og det en sier, finne når fortjenesten er lik null, det er nesten rett. Det er nesten rett, det er bare en liten ekstra ting jeg vil ha med i tillegg til det vi sier. Finne ut når fortjenesten er lik null, det er rett. I tillegg til det så har vi sagt en lite tilleggsopplysning som gjør at det blir 100% rett. Ja. Ja, det er riktig. Du kan finne hvor mye rabatt du kan ha på varen for å ikke tape på det. Men jeg ville sagt enda mer presis i. Det er hvilken sammenheng må det være mellom av og påslag for å akkurat gå i null.
Hvilken sammenheng må det være mellom F på og F av for at butikken akkurat skal gå i null? Og den sammenhengen mellom av og på skal vi vise at den her, altså at dersom pi lik null, altså fortjeneste lik null, så skal vi komme derifra og ned dit. Så dette her, ligning 14, det den sammenhengen mellom av og på som butikken må ha for å akkurat gå i null. Det det oppgaven går ut på. Med andre ord, fortjeneste lik null, det betyr at pi lik null. Jo, men hva pi, eller hva fortjenesten? Det har vi jo gjort i oppgave foran. Så alt vi har gjort fra oppgave E på og ovenfor, må vi ta for god fisk. Og det det som så bra med sånne visat-oppgaver, at det gir ikke hva følgefeil. Fordi at om dere ikke har greid å få til C, så kan dere likevel greie D og E. Det det som så genialt da, med sånne visat-oppgaver, at det gir ikke følgefeil. For uansett om du har fått en oppgave her eller ikke, kan du bare bruke den. Jo, men hva pi? Jo, pi, det jo det uttrykket der, nemlig P0 gange 1 pluss F på 1 minus F av minus 1 lik 0. Og hva det vi skal i denne oppgaven her bli bedt om å løse med hensyn på? Og vi skal finne den der alene. Så det eneste som gjenstår nå, det å finne ut, løse med hensyn på den der, og isolere denne for seg selv. Hva foreslår dere? Hva gjør vi i steg 1? Ja. Finn felles faktor som 1. Ja, det kan du si. Enig med felles faktor, men 1 ikke så farlig da. Så den har vi ikke tenkt å gjøre noe med. Så jeg vil sagt at den felles faktoren der, det helt enig i. Den har jeg ville ha bort den P0-en der. Det har jeg ville starte med. Ja, den fastprisen der, den skal jo ganges med hele det uttrykket der. Og det helt riktig som du sier, og du tror du sier det samme du at den skal vi prøve å få bort som felles faktor, for den en felles faktor som du sier, det helt rett. Og det helt rett som du også sier, at dette her en fastpris, og vi prøver å få vekk den. For hvis vi ser på svaret, og jukser litt og ser på svaret, så ikke P0 her. Det for det at vi har liksom P0 her nå, P0 her, altså et kjempeuttrykk, eller 0. Og hvis vi vil ha vekk P0, da bare deler jeg på P0 på begge sider, og da går den bort, og så står den bare med parentesen lik 0. Right? Så det jeg gjør, jeg vil ha vekk den der, for jeg vil begynne å skrelle vekk alt nå, for å få den der mutters alene, og det første jeg vil kvitte meg med, denne. Jo, man sier at P0 står som en felles faktor rundt hele det store dyret der, så bare deler på P0 på begge sider, stryk den, og så P0 borte. Så da bare deler på sånn, og da bare tar jeg bort den som det, sånn som dette. Og da trenger ikke så parentesen der lenger. Ok. Og vi skal ha den der alene. Ok, da vil jeg ha vekk den eneren, så den bare flytter over. Så ser vi hva vi får da. 1 pluss F på gange 1 minus F av lik, og så flytter eneren over, og da blir det 1. Da har vi kommet så langt. Så eneste jeg gjorde nå, det er å flytte eneren over, det er alt jeg har gjort. Fordi at jeg skal jo prøve å få på en mutters alene.
Ok, det var fryktelig irriterende til å gange med 1 minus a, da, for jeg har lyst til å kvitte meg med 1 minus a, og hva gjør jeg da? Ja, da deler du på det jeg har lyst til å bli kvittet, for her er det ganging, og da går ting bra. 1 minus f av, og når jeg deler på venstre sida, så må jeg dele på høyre sida med det samme. Jeg er nødt til. Kan vi sette en parentes rundt sånn hvis vi vil, for det at nå er det ganging her, og når det er ganging, så lover vi å trykke den mot den. Og nå begynner jeg å nærme meg. Hva så overlever på venstre sida her? Yes, 1 pluss f på, det er kun det som overlever. Og på høyre sida, hva har vi der? Ja, da har vi bare det dyre der, det kan vi ikke gjøre noe kombi foreløpig. Ok, det er ikke helt i morgen enda, for da at hvis vi ser hva vi skal komme frem til, så er det ikke helt i morgen, altså... Den må jo over. Sånn, så den flytter vi bare over hit. Og da får vi f på. Er lik 1 delt på 1 minus f av minus 1. Så du hva jeg gjorde nå? Flytter bare den på andre siden. Og da blir det minus 1, for vi må skifte tegnet. Altså, jeg bare flytter den eneren der over. For nå er i hvert fall den der alene. Så nå er vi nesten i mål, men det er jo ikke helt det samme da. Kan vi sette to strek nå, eller? Er det det samme, så vi kan bare sette to strek og ferdig med det, eller? For vi har jo fått den der alene. Er dere enige i at 1, hvis du har noe delt på noe, og dette noe er det samme, så er det alltid like 1. Så dette er jo samme som 7 delt på 7 om du vil, det er jo selvfølgelig like 1. Og whatever delt på whatever, bare dette whatever er det samme, er alltid 1. Ok, men da velger jeg bare 1 minus av og 1 minus av. Hva er den koffredelen gjort da? Ok, bare skriv opp den karen der. Og så den eneren der, da satte jeg inn den der. Den eneren der, satte jeg inn dit. Ok, det er jo lov da, men hvorfor er det lurt? Det ligner ikke enda. I hvert fall ikke helt. Hvorfor gjorde jeg det? Er noen som husker denne ligningen? Hvis du har fellesnevner, altså C-en nede i kjelleren her er den samme, så kan vi sette det på en fellesnevner. Ja, men her, kjelleren her er jo lik. Da kan vi gjøre det da. Sette vi bare en stor brøkstrek. 1 minus f av. Og så setter vi 1 minus, og sånn tingen der, 1 minus f av. Og nå har jeg kun tenkt meg at noen har rekt opp hånda og sagt at de har gjort en feil på tavla.
Hva det jeg har gjort feil her? Ok, la oss se hva som har blitt gjort. Denne grei, i kjelleren denne grei, for den jo den samme. Og da skal det stå 1 minus, og skal jeg trekke fra dette. 1 minus 1 minus f av, ikke rett da? Ja. Yes, det må være en parentes der. Helt rett. Det må være, jeg har ikke noe valg. For da, hvis de greier å... Jeg tror vi må skrive oppe her. Vi må bare skrive en sånn da. For da blir det her. 1. 1 minus 1, altså minus og minus gir. Pluss f av. 1 minus f av. Og da ser vi at 1 minus 1 blir 0. Og vi står igjen bare med av delt på 1 minus av. Og var det det vi skulle? Så her venstre siden. Og her høyre siden. Det var akkurat det vi skulle ha. Av delt på 1 minus av. Sånn, siste oppgave. For nå har vi gjort formel. Og da spør siste oppgave. Med avslag på 80%, hva stort påslag må butikken ha for å gå i null? For vi så jo at hvis de hadde et påslag på 2,7, og de hadde en rabatt på 80%, hva ble tapet da? Men så husker det, fra tidligere oppgave, hvis du har et påslag på 2,7, og de gikk et avslag på 80%, hva det? 140 kroner i tap. Så da må i hvert fall ha større påslag enn det der, for å akkurat gå i null. Så hvis vi da ser på D-en, det, finn, hva er det vi skal finne her? Hva er oppgaven å spørre etter? Hva slags størrelse er de spørre etter? Med et avslag på 80%. Som i lignende tål. Hvor stort påslag på for at butikken skal gå i null? Hva er det oppgaven spør oss om? Vi skal finne f på når f av eller ikke 80. Det det vi skal finne her nå. Det det oppgaven spør om. Altså, det oppgaven spør om er når av 80%, hva må påvære for å gå i null? Ja. Ja, det var oppgave F, ja. Jeg har ikke lært meg alfabetet enda, skjønner jeg. Der, ja. Jeg klarte det. F. Takk. Bra. Oppgave F. Men det vi skal finne påslaget når avslaget er 80, men påslaget er slik at vi akkurat går i null. Hva er utgangspunktet? Hvordan skal vi angripe en oppgave her? Er det noen som har en idé? Ikke detaljene, men bare prinsippideen. Thank you.
Dette sammenhengen mellom av og på, hvis og bare hvis butikken går i null. Altså hvis butikken skal gå i null, så må dette være sammenhengen mellom av og på. Det fant vi i oppgaven foran, det var en formel vi fant. Og når spørsmålet da finn på, altså finn denne. Finn på når av 80%. Ja, da det bare å sette inn 80% her da. Da finner med 80% her, så finner vi hvilket påslag må vi ha for å akkurat gå i null, dersom vi bestemmer oss for å gi et tilbud på 80%. Ja, da måtte vi ha et påslag på 4 i stedet for 2,7, sånn som vanlig. Det var oppgave 5, øving 2. La oss bare se litt på litt føringsmessig, sånn som vi har hatt. Her fører vi litt annerledes, for her fører vi venstre side lik høyre side, venstre side lik høyre side, venstre side lik høyre side, hele veien. Ser du? Fordi at her liksom ganger vi og deler på ting, og da kan det være ofte lurt å bruke denne her som føringsmetode. Ja, nå har jeg visket det ut da. Men her, her nå, her har jeg venstre side lik høyre side, og så måtte jeg, ja, jeg hadde ikke mer tavleplass nedover, men den føringsmetoden jeg hadde her, det var venstre side lik høyre side, lik høyre side, lik høyre side, og så måtte jeg bare ta høyre side bortover sånn, fordi at jeg hadde ikke mer plass nedover. Men dere har jo ark, så har dere mer plass. Så legg merke til føringsmetoden at av og til er det lurt å ha venstre side lik høyre, høyre, høyre. Det gjorde vi her. Mens her, derimot, når vi skal gange og dele og få, så er det ofte sånn at det er venstre side høyre, venstre, høyre, venstre, høyre. Så av og til dette er lurt, lurt, og av og til dette er lurt. Det er sånn som vi finner ut etter hvert, og det er dere selv bestemmer. Oppgave E? Ja. Det kan godt hende gjort litt annerledes, men det er mange veier til Rom. Ja, så det du visste du hadde gjort det på den måten, samme måte som du hadde gjort det, så er det ikke det feil. Mange veier til Rom, ja, så det går nok bra.